kan ikke hente svensken. Og Eldar har fortsatt noen sekunder opp til Legkov og bronsemedalje. Voldsomt kjør på Colonia, men startet han litt for sent i forhold til gullet. Ut i fiskebein Johan Olsson, men holder fortsatt sveitseren på trygg avstand. Og Eldar må passe seg for Poltaranen også. Ja, Poltaranen veldig sterk på dette oppløpet. Johan Olsson er oppe på toppen, oppe på broet her, og har bare utforkjøringen ned til oppløpet. Så får vi bare krysse fingrene for at han holder seg på beina, selv om han er så sliten. Så sliten. Ja, sølv altså på 15 kilometer fri teknikk, og sølv i stafetten. Ja, Poltaranen er i ferd med å gå fra Eldar Rønning. Eldar har fått smake på melkesyra bak der. Og det er noe med Sverige og 50 kilometer i VM og OL. Ja, det har vært suverent beste nasjon historisk sett, og det viser Johan Olsson i dag hvorfor. Det har vært et eventyr av en femmil for Johan Olsson. Endelig tør han å juble. Og for et taktisk løp han har gjort. Han har gått tidlig på denne femmilen. Ja, dette er så fortjent for Johan Olsson, som har vært en av verdens beste i et par sesonger nå, og som gikk tidlig på denne femmilen, tok en kjempesjanse. Og etter 6 VM-sølv til Sverige, så blir det endelig gull på den siste øvelsen. Johan Olsson er verdensmester på femmil. Vinner her som Torgny Mogren gjorde inn i fjen. Ja, så kommer Nordtu. Det er Rønning tilbake. Skal han hente Poltaranen? Det er Poltaranen som går mot bronse. Det blir sølv til Colonia. Men Eldar orker ikke helt. Han blir nummer 5 her, Eldar Rønning. Etter en sterk femmil.